Ok, altså, men nå skal vi gjøre enda et forsøk som vi også har gjort før, men dere synes det var skikkelig gøy, så derfor skal dere få lov å vise det igjen. Så det var det med pepper, så da trenger vi litt pepper. Litt oppvaskesåpe. Og en bolle med vann. Så det første vi må gjøre er at vi må ta pepperen opp i vannet. Ta litt mer ut. Skal vi se. Så kan vi ta så mye du vil egentlig. Mens oppvaskesåpe. Og så skal vi ta det opp i. Så ser vi hva som skjer med pepperen. Oi! Der var det en droppe, så dere det? Så kan vi klare å gjøre det borte også. Skjedde litt der også. Pepperen bare rømte fra oppvaskesåpa. Så nå er det en halv pose, halv bolle med pepper og en halv bolle med oppvaskesåpa.